Thomas, kan du vise smykket? Det er sånn du gjør på profesjonell. Ok. Jeg viser rundt den her. Det er et nye kistostil. Kom an! Heil, heil, heil. Kom igjen! Nei, jeg er ikke noe. Skal du cola? Ja, gjerne. Ja, gjerne. Se for dette. Det er ikke bra. Hva er det du får vise pingvinen fra? Det er jo den veien der. Ja. Ja, nå blir det faen, du. Jeg er jo glad for at jeg sykler, da. Selv om min sykkel klarer, det er brittig. Men nå skal jeg være rød med brøtten. Det var lobbing. Lobbing, jeg har ikke lagt det om. Hva har du gjort? Skal vi spille curling med hauget til liv? Monster her. Du er ikke helt flere monster når du jobber dette. Det er kornfogel. Hæ? Kornfogel. Ornitologisk. Ja. Det er trampolineske. Å, faen. Han jo ble så bløy. Det er jo. Seske trampoline skal kjorte. Hva faen var det? Hæ? Der. Faen, det er full av snø. Bordet, ja. Fytt i fytt, altså. Jeg er helt klistret på kornet. Ja, du er ikke den eneste, for faen. Det er dyrfølgelig. Hva er det ikke det? Jeg kan ikke tok den oppe der, men jeg tror det er fin snø som han oppe. Se faen, han går lille knær som feit eske når han går på den lille. Det er feit eske som holder kamera for eske. Du ser det på følelsefingrene av og til. Hva faen? Jeg er ikke nærmere nå. Du spiller en solo bare på det. Ja. Ja. Kan du heller filme øye med? Kan du filme en øye med? Hvor stille det? Oh yeah. Deilig. Må man ta noe DX her på veien? Nei. Det er skilt. Ja, det er den veien. Ja, Ben. Det er svær bygge. Det er svær bygge. Så går man. Vi skal på YouTube. Vi skal på YouTube. Nei. Petre, du har ikke det rett og slett sett seg på meg. Petre skulle ta blodprøve. Men legerne hadde ikke hatt ut. Du kan ikke ta en av de andre. Ja, men Petre skulle satt i mandagssalen. Men de fikk ikke en heisekana som kikring. Hva faen er det? Vi er grove, Thomas. Nei, jeg er ikke så klart. Jeg skulle zoome seg, jeg vil ha sitt sikkert. Jeg har ikke spilt seg selv. Fett vil du ut på sjøen. Men det tok for lang tid å bygge noe, altså. Å, fy faen. Så sier jeg det i kroppsted. Yeah. Den går i hvert fall rett vei. Odik. Hvilken heiberg skal du? Men det kan ingen være fortsatt på navlen og munnen og sånn. Hva faen er fatten? Jeg skal legge ned det der når vi kommer til å prøve å se en skole. Han har bløyt det. Jeg vil vel bli hørt. Men hun blokkerte inngangsdøra på vei inn. Nå må vi få en avslutning. En god avslutning. En god avslutning. Ok. Hvor mye er det nå? Jeg tenker lenger. Ok.
Ja, jeg vet det. Ja. Men hvor er det? Hva er det? For den er jævla sekket. Min? Jeg skulle vel gå på skøyte. Men det finnes 30 meter tykk is andre steder enn på noen. Brom, bom, tss.